Neste runde. Og så han som minste fisk. Vi kan begynne med han kanskje. Han Ivar André, han kom og få premien din. Får han seg en svære troe som kan fiske meg senere. Ja, levert av Brunsvik Kaibutikken i Måløy. Så klapper vi for han. Og så har vi en premie for den mest spesielle fisken. Så det går til han Gunnar Møtseth, en longe. Det var den eneste longa, det var flere andre typer som var flere av, men han hadde den eneste longa. Så han får seg også en fisketroe. Levert av Kaibutikken. Klapper vi fra han. Og så har vi den største fisken. Det var en som jeg har beskrevet opp som polakk. Nå polakk. Litauen. Han har den største fisken på 2,8 kilo, en sei. Så han får seg også en fisketro og fiske i Litauen. Og så har vi da mest fisk. Den går opp til han Gunnar Møtseth med 18,3 kilo. Så kom bak her, skal du få deg en voldsomt fin premie. Det er en gullsnelle fra Kaibutikken i Måløyna. Verdien skal være 4000 kroner på. Så nå har du å smile med. Og totalt har disse karene og damene fisket 69,7 kilo på 2 timer. Det er bra. Vi klapper for alle sammen.